Hva blir åpningsmelodien? Skal vi ikke være hus og være Hvor mye av kveldens nerver og konsentrasjon går med til å ja, ikke banne i kjerka, for å si det sånn? Nei, det har vi ikke tenkt å ta noen særlig hensyn til. Vi har hørt at det er stor takhøyde i Sjømannskirken, og ettersom vi er utendørs, så er det vel ingen begrensninger. Det er klart, altså, for mye banning i kirka, det setter jeg ikke pris på akkurat, men det er ikke noe, altså, det får bli som det blir. And digging holes, tiny falls up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? Altså, alle tror jo det er oss, ikke sant? Jeg mener, med en gang du er fra Norge og er to gutter, så er det naturlig at folk tror det er oss. Ulvis. Ja. Det er en slående likhet, og hvis dere visste hvor mange ganger jeg har måttet bli stoppet på flyplass, verden rundt, og folk sier, der er de liksom. Men det er jo på oss, Tore. Nei. Skal vi bli enige om det? Men hvorfor tror du de at det er oss? Nei, vi er vakre, ung. Ja, eller kan det være noe med klærne våre? At de ligner liksom? For det er jo dette vi var de første. Ja. Som hadde disse her. Ja. Vi har jo ikke lånt dem av Ylvis. Da hadde jo ikke du fått den på det, i hvert fall. Nei. Så her er det slått fast, ja. Vi hadde de første draktene, ja. Som vanlige klær, til bruk i Norge i vinteren. Ja, kanindrakta de første årene. Kan vi ta med oss nå? Jeg kommer til å ta med alt det så varmt her oppe. Ingvild, kan jeg spørre deg, hva karakteriserer for deg god humor? Små vittige vitser som handler om dagliglivet. Enkle, banale ting. Ja. Hva synes du om denne Rorbua-humoren da? Jeg synes den er veldig artig. Veldig sånn festlig, hjertelig humor. Hjertelig velkommen til Sjømannskirka i Pattaya, Thailand, Asia. Da skal vi være satt kraftig på kartet. Det er hyggelig at så mange kunne komme på så kort varsel. Vi har egentlig jubileum i år. 10 år siden vi sluttet. Ja, siden vi sluttet. Vi feirer egentlig 10 års ferie. Ja. Og så drar vi hit for å jobbe. Ja. Varmt er det i hvert fall her. Er det gærent også nå? Nei, nei. Det er vakkert. Altså, alle tror at Tore Skoglund er en av Norges største humoristerne. Han er egentlig en av de mest depressive folkene jeg kjenner. Altså, hvis det er mulig at det går til helvete, så gjør jeg det. Ja. Selv om jeg er i kjerka. Men det har sammenheng med at jeg er realistisk. Når jeg vet hva jeg har med meg. Så det er dårlige odds. Vi skal gjennomføre et program som blir sterkt redusert. Etter hvert når vi sender det, i hvert fall redigert. Vi har vært så heldige å få hitbrakt opp til flere eminente fortellere. I tillegg skal vi bidra selv, og Myhre skal også prøve å øve på et par sanger.
Først har dere det bra der nede. Ja! Ifølge kjøreplanen min her, så står det at vi skal ha opp en god venn av oss. Stemmen er velkjent fra ni-timen for de som har levd en stund. Han heter Gunnar G.P. Pedersen. Gunnar, er du der? Still crazy after all this year. Hyggelig å se deg her, Gunnar. Takk i like måte, Tore. Du er jo kjent. Og kjære. Vent litt, Tore. Skal jeg holde den for deg? Nei, for all del. Ja. Vet dere når Tore Skoglund ble født? Da kikket jordmora ned på det nyfødte barn. Hvor var det du ble født? Var det i Tromsø? Nei. I hvert fall jordmora som snakket med henne på ferie i Pattaya. Jordmora som tok mot deg. Snakket med henne i går. Da sier hun du skulle sett det synet. Så lå han der. Og jeg glemmer aldri hva jeg sa, for jeg kikket ned på det nyfødte lille babyen du var liten en gang. Ja, så og så sier jordmoren, å herregud, er ikke det han Tore Skoglund? Det er bare at jeg har sett sånn ut i alle år. Det vil si, jeg har gått ned en del kilo i de siste årene. Det er bare hyggelig. Jeg har tatt meg av den jobben. Du påstår jo egentlig at du vokste opp, var du på Senja? Ja. Men spørsmålet jeg aldri har stilt deg, vokste du egentlig opp, eller vokste du bare ut? Jeg vokste begge deler. Men de ser født på mysen, de vokste bare ut. Vær så god, Gunnar. Nå skal du få lov til å bidra med både 1, 2, 3, 4, 5 historier. En liten historie. Tore, du vet jo at i mange år så reiste veldig mye på disse båtene som frakter folk til Tyskland og England og Danmark med bil på lugar. Og der la merke til en ting at det er gamle fru Hansen som bor i Ålesund, der vi, som det legger merke til, er sunnmøring, men ellers er frisk. Jeg vil ikke si det. Gamle fru Hansen, 83 år, pleide alltid å være med på disse turene, og jeg la merke til at hun alltid stod der med denne her slottmaskinen og spilte. Dere kjenner typen fru Hansen, alle sammen, ikke sant? Hansen selv, som var et år eldre, 84, han orket ikke å være med på disse her turene på båt, for hun var veldig lite selskapelig. Så han holdt seg hjemme, og så var det nå for en av de siste turene jeg hadde på Danmarksbåten, Svena Saga. Der sto fru Hansen og spilte som hun alltid har gjort i 20 år, så reiste hun hjem, og så når hun lå under dyna med herr Hansen og var kommet vel hjem og de var sovnet, så drømte hun at du var på båten. Ikke en natt, men en hel uke. Fikk du med deg den? Ja, jeg gjorde det. Det førte til at Hansen fikk betennelse i rota. Og måtte gå til en doktor i Ålesund som undersøkte dette, og doktor konsulterte jo at dette her var jo ganske uvanlig for en i hans alder, så han sa det imponerende. Nei, men ikke det du tror, doktor. Dette er min kone som forklarte han, som tror hun er på danske måten. Ja, men med den betennelsen så må du få henne til å holde opp. Ja, det har jeg prøvd mange ganger, doktor, men det er ikke så lett med kjeften full av kronestykker. Hva er kjennetegnet for deg på god humor? Det er det vi skal få se i kveld. Litt vitser på kanten, men ikke for grove. Og ikke noe som er stygt, holdt på seg. Ja. Du er jo fra Vestlandet, og hvis jeg skal spørre favoritthumorist, men du trekker frem da. Jeg er litt redd, jeg vet svaret, men vi prøver. Nei, altså, hvis du tenker på Per Inge Torkelsen, Løgnerslag og de, men jeg er en veldig stor favoritt, eller fan av Oluf også. Har vi noen i Oluf? Oluf, eller Arthur Hansen, er landjordas svar på 100-årsbølgen, så det går nok en god del år til før du finner en ny Oluf. Hva får Myhre til å få vondt i magemusklene da?
Da blir det smertefullt. Nei, det fremgår jo av seg selv egentlig. Unnskyld. Det var, synes jeg egentlig var et veldig frekt spørsmål. Ja. Skal vi ta noe med? Da blir det smertefullt. Ja. Nei, ikke ta noe, det er på beholdet her. Hvilken humorist får deg spesielt til å le da? Hvilken humorist? Bortsett fra deg selv og skogen. Du, faktisk, jeg ler mest av meg selv, og det er jeg veldig glad for og stolt av for det første, fordi at da får jeg jamlig tilførsel. Og for det andre så det jo sånn at da får jeg liksom litt stjernestatus, i hvert fall i mine egne øyne. Da har jeg i hvert fall én fan. Siden vi i kirken i dag, så tenkte jeg skulle ta, jeg har faktisk en god venn som prest. Jeg har faktisk flere gode venner som prester, enten for tro det eller ikke. Du har ikke flere gode venner i det hele tatt, skal jeg si. Han var ute for en ulykke, jeg vil si, for han mistet store deler av familien, og lurte på hva han skulle gjøre. Skal han sette seg ned og sture og se veggen, eller skal han ut og jobbe igjen? Han valgte det siste. Han gikk ut og jobbet. Den første jobben han fikk etter permisjonen, han skulle forrette i en begravelse. Og det gjorde han. Handlingen i kirka gikk veldig greit. De gjorde seg ferdig der, bar båda ut og senka den ned i jorda. Det var den gammeldags begravelsen. Og så tok han da spaden og skulle velsigne. Han stikk spaden, det en sånn bitte liten spade som du kjøpt på Nille. Ikke plass til mye sandkorn i gangen. Han tok det, stakk den inn i en svære morgenhøve og kastet den ned på. Av jord er det kommet. Og så ved siden av der nærmest grava stod da sønn til avdøde og hans sønn, en liten 20-gutt. Tenk dere han, en 40-50-60 år gammel. Stod der, hadde han kvitt sveis, sto i alle retninger, et blikk, veldig stort blikk, sånn her mot skånen blikk, og følte med. Så på spaden, så forsvann inn i dungen og kom ut med en tre-fire korn, hastet ned på kisten. Da han kom til tredje gang, til jord skal du bli, så hører man en stemme over gråten, over regnværet, over vinen. Her var sen høst. Da var det gutten som henvendte seg til far sin. Du, pappa, det her kommer til å ta lang tid. Ja, Bjørn Wirkola, hva karakteriserer for deg god humor? Nei, en god historie som du ler godt av, det anser jeg som en god humor. Du er her på kirken i dag, så du liker tydeligvis rorbåhumor. Hva er det som er så morsomt med den? Nei, de har utrolig mye, det har vært mye skrønner og mye gode historier derfra i mange herrens år, så jeg har som regel følt med det programmet når det har vært. Men nå er det jo mange år siden jeg har sett det programmet. Hva synes du om dagens humor da? Hvem ler du godt av som holder på nå? Ja, mye av det jeg ser på TV-en i dag synes jeg er dårlig humor egentlig, men litt gamle humor som Vesenlund og litt sånne ting, det er noe for meg. Ja, hva er galt med dagens humor? Nei, jeg føler meg bare ikke hjemme der. Jeg synes ikke det er noe moro. Mye av det som serveres, noen ting går an, men en god del som serveres synes jeg ikke noe om. Klarer du på stående fot å ta en morsom historie, enten fra karrieren eller en annen historie? Nei, det var jeg skal frem under seansen her og fortelle en historie. Det får bli med den. Tvert imot Bjørn Wirkola. Kjær kar, men han er jo også nordlending. Nei, jeg er finnmarking. Ja, ja. Vi ser stort på deg i dag. Alt fra Trondheim og Nordland var lenge vi som nordlendinger. Sant? Kan du gjøre noe for tiden? Mest mulig ingenting. Det er du og vi sammen. Vil jeg gå sammen med presten her, det er tydelig. Ja, og du vil. Ja, jeg slår den bra. Han tør ikke å bruke sånn hjelpeverd når han slår et dårlig slag. Men det gjør du.
Ja, jeg har lært det av broren min, så det hender av og til, men jeg har blitt bedre på det området også. Ja, og bruker hjelpeverken til å stå. Pengene. Ja. Du skal bidra med i hvert fall en historie, har jeg latt meg fortelle. Ja, jeg var så dum og sa ja til, det her. Vært bedre å hoppe i skiflending enn å ta og gjøre noe sånt som det her. Ja. Men vi får la det stå til. Ja. Vær så god. Ja, det her gjelder en liten historie om en jente med sine naturistforeldre som skulle på, kan kalle det leir. Og de kommer inn i leiren der, og dagen etterpå så hadde den lille jenta observert en del ting, at mamma sa at det er mange her som har mye større pupper enn deg. Ja, det spiller ingen rolle, sa mora. Men alle som har store pupper, de er dum. Eller? Og så observerte denne lille jenta litt mer, og så sa hun at det er mange som har større tissefanter enn pappa her. Ja, det er akkurat likadan. Hvis de har store tissefanter, så er de også dum. Ja, det er en sannhet med sterke modifikasjoner også. Ja, og så dagen etterpå da, så kom hun lille jenta og ropene bort til mamma si, og så sa hun det at mamma, mamma, pappa står og snakker med en kjempedum dame, og han blir dummere og dummere. Bjørn Lenger, jeg har jo beundret deg i alle år, og jeg har hørt folk som ikke torde å hoppe etter virkelig. Ja. Kunne du tenke deg å vise oss noe, at du hopper ned her og tar et nedslag sånn som man skal gjøre? I dag er det bare tull. Er du enig i det? Det er litt vanskeligere på det utstyret de har i dag, men jeg kan gjøre det litt forsøk, men ja. Det kan ende gærent det også. Nei, men du hadde jo et ordentlig utstyr. Ja. Klar, ferdig, gå! Ja, du går fra seier til seier, Skeierstad, med fullt hus igjen. Hva er for deg kjennetegnet på god humor? Ja, altså når du ser på fremmøtet her i kveld, så er det jo tydelig at folk synes Rorbu har vært veldig moro. Og det er jo masse bra vitser og historier. Og særlig når poenget er overraskende og kommer liksom fra, helt fra siden, da synes jeg det er moro. Ting løste greier jeg ikke har tenkt på. Hvem vil du trekke frem om du skal si en humorist som du har ledd absolutt mest av gjennom tidene? Åh, det er vanskelig. Hver tid har liksom sin sjanger. Jeg synes jo situasjonskomikken som Wesenlund hadde som Arve Fleksnes, der var det mye, mye bra. Det er overveldende å se så mange her. Det er et godt argument for at vi trenger en større kirke. Ellers så var det en kinodirektør som møtte sognepresten. Og så spurte han, hvor mange hadde du i kjerka på søndag? Jeg hadde 78 da. Ja, jeg hadde 250, ja, sa kinosjefen. Så har ikke du kjørt samme forestilling i 2000 år heller, altså. Til en stad, ja, her på vann. Rosor aldri dør. Takk skal jeg ha. Det er en veldig vakker sang. Vi skal være enige om det. Ja, det var ikke noe galt med sangen, eller? Men sangen. Som dere kanskje har oppfattet etter hvert, så leder vi, du skal høre mye, i år etter år etter år. Vi ble gamle underveis. Vi fikk faktisk brev der det stod livsforlengere, Tore Skoglund og Trond Myhre. Det er et paradoks at vi har holdt på å ta livet av oss selv underveis.
Altså ikke sånn, men... Snakk for deg selv. Ja. Men vi hadde usett vanlig parti. Det må du innrømme. Det må jeg innrømme, ja. Vi fikk fram med masse... Masse eminente fortellere. Det snakket om fortellerkunst, og det, jeg skal bare repetere litt så dere vet hva jeg snakker om. Snorre Tindberg heter han. En forteller av Guds nåde. Født i Svolvær, bosatt i Oslo da han var teknisk sjef for Det Norske Teater. Han var egentlig mye mer skuespiller enn hans to sønner som er utdannet som skuespillere. Det er nemlig Svein Tindberg og Ivar Tindberg. Snorre var, han så ut som en bulldog i trynet. Jeg spurte han en gang under opptak. Snorre, du har passert 60. Ja, opp til flere ganger. Det er han som forteller om den transparente nordlandskjæringen. Og så brei. Kommer inn i stor kåpa. Støvletter, en liten hatt på snei og i håndvesk og sånn. Gående inn på glassmagasinet i Oslo og sier, unnskyld, har dere potter? Ja, de hadde det. Ja, har dere store potter? Ja, de hadde det også. Har dere en sånn potte? Cirkel, sånn. Og de to ekspeditørene så på hverandre, så snikker de og sa, ja, vi har det kanskje nede på laget, vil du vente litt her? Så går de ned og sjekker. De går ned, finner en potte på øverste hylle og ser ut som en angorakanin full av støv. Tar hun ned, børster støvet bort, opp igjen til ekspeditøren, som begynner å pakke inn. Og kjæringen mener at hun kanskje bør forklare hvorfor hun trenger en sånn potte. De finner ut at etter normal regning så vil det bli plass til 20 kjæringer rundt en sånn potte. Så brei over hoften. Og så føler hun vel et visst press og sier at det er ikke det, det er ikke det at det tisser så mye, men det sprer så flekt. Det er god humor, Rorbua. Det er god, det er god humor. Mange fine historier og alt. Det har jeg følt med i mange år. Hva er det som gjør Rorbua-humoren så spesielt bra? Jeg liker nordnorsk humor. Det synes jeg er kjempefint. Og veldig greit. Ja. En del sånne karikaturer på Rorbua går jo på at folk ikke skjønner poenget. Skjønner du alle vitsene? Jeg gjør faktisk det. De aller fleste i hvert fall skjønner. Ja. Og det er som regel veldig gode historier. Og så har jeg jo... hører mye på Tor Hamnes, blant annet, har jo vært god på Rorbua. Narvikværi. Tor Hamnes har jo sikkert noen av dere også stiftet bekjennskap til, ikke bare under sendingen, men også på YouTube. Han er en av de mest besøkte der. Av alle som har vært med, du skal høre mye. Ja, det er han som forteller om logopeden i Kvæfjord. Han som kommer til doktoren i Harstad med en snev av talefeil, og når han forlater så han tre. Jeg klarer meg med den ene min, egentlig. Ja. Ja. Det er ikke at jeg røyker på scenen, men i alle de årene vi holdt på, så røyka jeg alltid, for den gangen så var det røyking, så egentlig, jeg røyker ikke, det er bare en rekvisitt. Ja. Det er elektrisk sigar. Skal gjenskape gamle dager, så skal vi gjenskape gamle dager. Ja. Du har jo egentlig i kraft av ditt utseende gjenskapt gamle dager. Ganske tydelig nå. Dere husker sikkert Petter Rønning, han er også gått bort. Han var den eminente forteller. Han hadde en kropp som bare mor til nød kunne elske. Han så også ut som en bulldog. Han snakket Hemnesværing. Hemnes er et lite sted på Helgelandskysten. Vanvittige, hyggelige folk og vanvittige historiefortellere. Det er han som forteller om sleggekastet, hvis dere har vært inne. Det er han Hemnesværingen som vinner VM i sleggekasting på Hemnesberget. Bare det var fantasi nok til å legge VM i friidrett til Hemnesberget er helt vilt. Det er en bitteliten plass. Det er ikke nok mennesker til alle til å få folk til å arrangere det, men mennesker til å delta. Men nok om det er Hemnesværingen vann, sleggekasting. Og alle spør, alt av media kom fra hele verden, CNN, AKPM, alle kom. Både hester,
vårt blad, familien, alle var der. Golfnytt. Ja. Da tar jeg opp tidene. Jaha, er det noe middel mot det? Ja. Og alle spør, hvordan er du blitt så god? Så jeg vet ikke. Ja, du må jo vite hvordan, at du er vanvittig god. Ja. Ja, men trener du mye? Nei, jeg trener ikke, det helt. Ja, hva du gjør da? Nei, jeg gjør ikke. Jeg kan være en pappa. Far din, ja. Hva han har med deg å gjøre? Jo, han pappa han jobber i veivesen. Han går med en slegge og et spett over skuldrene fra morgen til kveld. Dødsliten kommer han hjem, siger ned på vedkassen, ser på meg så sier han, du har det, du har det. En ting må du vite, en ting må du vite. Ser du noen ganger slegga, så hiv hun til pieces. Til helvete er det egentlig, men det går ikke an å si i kjerka. Jeg er klimaflyktning, så jeg reiser der det er varmt. Og Thailand er et land som har både varme og... Ja, det, temperaturen er høy og menneskene er varme. Og så har jeg en god venn som heter Trond Myhre, som har fått med meg her, og det setter veldig stor pris på. Det er rett før dere går på, Myhre. Har det vært lange netter og kvelder med repetering og repetering og repetering? Nei, det er også, vi feirer jo 10-årsjubileum i dag for nedleggelsen av programmet vårt, så egentlig feirer vi 10 år uten å gjøre en dritt. Og god venn, sier Tore, det får noe så være. Jeg vet ikke hvor god venn du er når vi ikke har gjort noe sammen på 10 år, men vi får se om gjenforeningen holder eller ikke. Den handler også om en prest som hadde et sogn i et land i Sør-Europa. Og han hadde en kirke som lå ca. 3 mil unna sin egen hjemplass og sin egen kirke. Og søndagen det snakket om, så dro han ned dit. Han hadde en liten sånn, Citroën, CLV med åpent tak, og hvor var det? Cabriolet. Ja, cabriolet. Og så da han var ferdig med prekena si, så skulle han hjem. Og i det han skulle til å kjøre ut, så ser han en nydelig nonna som stod på veien og haika, og han antok at hun tøtta der, hun skulle antagelig til det klosteret som lå cirka 1 mil unna. Ja. Jeg vil som sagt ikke ha ansvar for det her, men... Men han stoppa at med oss og spurte han om hva han hadde lyst til å sette på hjem til klosteret sitt. Og det takket hun ja til og sette seg pent inn i bilen. Og de begynte å kjøre, og så var det jo litt vind. Og selv om hun var godt tildekket som nonne, så begynte hun å flagre opp litt. Og avslørte et par nydelige, nydelige knær. Og da var det presten at han, da han skulle gire, det kom en motbakke, så var han litt uheldig, og så kom han opp og la handa på låra til noen annen. Var det presten som gyrte? Ja. Og da var det noen som ser på presten, og så sier hun, Fader, du må huske salme 139. Ja, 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 sier han. Og de kjører videre, og han konsentrerte seg om veien, og men blikket, det var litt borti hun der tøtta der. Skjønner vi godt. Ja, og det, neste gang han skulle gire, så var han også uheldig og traff ikke girtene, han traff på låra hennes, og hun ser på nytt opp i henne, og så sier hun, Fader, husk salme 139. Ja da, kjære søster, sa han, og de kjørte da pent hjem til hennes kloster, sette hun av, og han hadde det veldig travelt med å komme seg hjem til sin egen kirke, og det første han gjorde, det var jo å stupe inn og åpne opp salmeboka og se på salme nummer 139. Og kan dere gjette hva som stod der? Der stod, ut og let, søk fremover og oppover, så kan du møte
herligheten. Det debatteres jo med jevne mellomrom hva som er god humor. Hva er karakteristikken for deg på god humor, Skoglund? At noen flirer av den. Det er det enkleste. God humor, det mener jeg, det inneholder varme og sånn, og ikke sparke nedover, men at du sparker oppover. Hva med deg da, Myhre? Det er rett og slett bare å gjenfortelle virkeligheten. Altså, det beste helsetipset jeg har, det er å se deg godt rundt i hverdagen, og hver gang du har noe å flire av, så flir. Ikke holde igjen, og det er det vi bare gjenforteller. Altså, vi må egentlig holde igjen i forhold til virkeligheten. Så oppkonstruerte historier, det merker jeg noe for, men de som gjenspeiler virkeligheten, det er god humor. Jeg har de siste tre årene jobbet en god del med galgenhumor. Hvor viktig den er at jeg skal anbefale den brukt på blå resept. For er du i en krisesituasjon, så har du ikke noe valg. Du er nødt til å ta til latteren og humor i stedet for tabletter. Nå er vi jo heldigvis i smilets land, og det betyr at den type medisin behøver du ikke resept på i det hele tatt. Her får du kjøpt den på superen. Du, hva synes du om thai-humoren da? Har du fått med deg hva som er thai-humor? Hva er det thaiene ler av? Altså, hva de ler av, det er ikke så veldig interessant, men det jeg ser er at de ler mye. Og det er jo et godt tegn. Det er jo den felles kjenningen som har sagt at USA har masse presidenter, men bare én konge. Han heter Elvis Presley. Men det og ifølge USAs nye ambassadør så har jo Norge også en haug med presidenter. Ja. Og ingen konge. Nei. Så det samarbeidet ser vi frem til. Før de begynner, Gunnar, så forestill oss at Elvis var født på Sunnmøre. Ja. Spjelkavit. Memphis. Norge svarer på Memphis. Ja. Der kommer det Elvis. Hva han gjør? Jo, han lager melodier på nynorsk. Vi skal nå få høre den første han lager der. Og ingen bedre til å gjøre den jobben, det er Ålesunds svar på Elvis Presley. Hva? Bare være litt lydmann, Ålesund. Ja. Er du ferdig med det? Ja. Vær så god, ta vel imot Gunnar G.P. Elvis Pedersen. Da er ikke klapp før det er ferdig. Men i og med at det er opptak her, så vær så snill å klappe, ikke når vi vil det eller ikke. En natt med deg er alt jeg vil be deg om nå. En planlegger vi begge to, da vil min traume ta sang. Med mitt og jeg vil være jo det så rett meg de hjelpende han da vil min drømme ta sang jeg har alltid levd en stille rolig liv jeg har aldri gjort noe galt. Da sann.
Du er forfatter, journalist, og du er også, er det 40 år du har holdt på i humorens tjeneste nå? Ja, i hvert fall. Ja. I hvert fall. Hvor vil du legge Rorbua-suksessen deres i din karriere? Nei, vi var vel, jeg vet ikke, nå er vi kanskje ikke, er vi kanskje forbigått, men da vi sluttet så var vi de mest sedde gjennom tidene av underholdningsprogram i Norge. Ja, for deg da. Du har jo mange bein å stå på, du også. Jo, men... ikke bare bein. Altså, det var jo 20 år av livet vårt, for å si det sånn, så det som du ser, det setter jo sine spor. Ja. Står vi her nå foran en duo som kan bli humorens Vidar Ørn Arnesen og Filippa Kruse på turné på eldre seniorsenter og slike ting? Nei, det tror jeg ikke, men du står kanskje foran to stykker som kan bli... Humorens svar på, hva skal vi si, Ylvis? Vi hadde tenkt, vi har snakket så vidt om det, at vi skulle reise som morgendagens menn. Rir igjen. Men, unnskyld, uopplyste meg, hva er det? Nei, det er bare et sånt foreløpig konsept inn i hodet vårt, men problemet vårt er at vi er så unge, så vi slipper ikke inn overalt. Ja. Men jeg har jo prøvd å få med deg på en del reportasjer, for du gjør mye som du ikke vil framstå med i mediene, som er gode saker ofte. Men hvor naturlig var det for deg, og hvor komfortabel var du med å sitte i beste sendetid på TV og underholde deg? Altså, jeg har ikke noe imot det. Det var jo en ære og en glede, og det var et veldig rikt liv i mange, mange år. Så jeg har ikke noe imot å stå på en scene eller gjøre ting, men jeg synes det er det man sikter til folk som såkalt gjør noe som er bra. Forhåpentligvis så gjør man jo, man gjør sikkert mye som ikke er bra i sitt liv, og så gjør man en del som er bra. Og det holder i grunnen at de som man gjør det sammen med vet det. Jeg har ikke noe behov for å gå rundt og fortelle om det. Skylder vel å fortelle at de som ikke synger, de blir navngitt på rulleteksten? Ja. Så blir de tilskrevende. Ja. Så skal jeg gjøre oppmerksom på, dere ser ikke så mange kameraer ute blant dere, men vi har webkameraer skjult. Så da går og ser vi på hver enkelt av dere. Da blir det siste gang nå. Ja. Ja. Kom igjen! Det var øve så mye på en dum sang. Skal vi ikke være hus og være venn? Takk for i kveld.